to tredjedeler av de fossile ressursene som funnet i verden i dag må bli liggende hvis vi ikke skal komme opp i katastrofale klimaendringer. Men likevel så skal deres parti ta oss med inn i de mest sårbare miljøene som vi har og lete etter mer av dette. Altså tunge investeringer i en ressurs som vi ikke kan bruke uten at vi ødelegger livsgrunnlaget til ungene våre. Hvordan får dere dette til å henge på grep? Ja, jeg mener at vi ikke ødelegger livsgrunnlaget til ungene i Norge ved at vi også utvinner for eksempel i Barentshavet. Jeg mener at det er fullt mulig å ha det vi har, nemlig en veldig streng politikk for null utslipp fra produksjonen. Og så er det sånn at det er etterspørsel etter olje og gass i verden fremover. Det sier også de store internasjonale rapportene at det kommer til å være. Og på mellomlang sikt så er faktisk gass en av de som stabiliserer europeiske markeder. Hvis du får vekk kull, ja, så vil du gjennom å bruke gass, ja, så vil det bety på utslippene på verden en bedre løsning.